Vinneren av publikumsprisen i 2017 er Kjetil Fevang! Brødrene Fevang Sparsbergstue AS. Gratulerer! Da vil jeg bare si, jeg, som en av brødrene i Brødrene Fevangs barberstue, så vil jeg utnytte muligheten som jeg har i Oslo Spektrum. For sist gang jeg var her inne, så var det Michael Bublé som sto her oppe, så det her har betydd mye for oss. Det man har lyst til å si, det er at denne prisen her, det er ikke bare en avstemning på nett, men det er en avstemning av alle de menneskene som faktisk går inn og bruker 1,5 minutt på å stemme på deg. Og jeg vil gi en veldig, veldig stor takk til alle de som har stemt oss fram med disse bildene. Jeg er veldig, veldig fornøyd. Og Jens Østrøm har jeg brukt som fotograf de 3 siste årene. Og vi har vunnet publikumsprisen på 3 år på rad. Og det er helt utrolig.